Ja. Vil du ha møkka? Kan du ut? Ja. Skal vi gjøre det da? Sitte opp her. Dom, dom, dom. Kusekatt. Kusekatt. Siapa? Kan man tisse her? Ja? Har du lukket på handkart? Lukter på handkart, ja? Oi, ja. Hvem kom det til seg, ja, mamma? Jeg lukter. Oi. Jeg må lukte her litt. Skulle lukte, oi. Jeg vet ikke hvem kom det til seg her, mamma. Jeg må kose, lukte her litt.